skolen. Men så er det sånn at så lenge vi har lekser på skolen, så må vi ha leksehjelpsordning for barna som går på skolen. Og dessverre så ser vi at de barna som kanskje trenger det aller, aller mest, det er de barna som lar være å gå på leksehjelpen. Derfor så ønsker Dissens 8 at skolene skal kunne pålegge barna å delta på leksehjelp, og vi ønsker også å flytte leksehjelpsordningen fra barneskolen til ungdomsskolen, fordi det er på ungdomsskolen at foreldrene gjerne sliter med å hjelpe elevene med leksene. Så jeg håper dere støtter Dissens 8, sånn at vi fortsatt kan la skolene gi lekser til elevene, sånn at elevene blir best mulig, men sånn at de elevene som trenger det kan få den leksehjelpen de har behov for. Så stem for Dissens 8. Takk. Was that?